Velkommen til Latter podcast spesial, og når det spesial, så det selvfølgelig Hans Morten Hansen som på besøk. Hei Hans Morten. Hei, hei, hei. Spesial betyr egentlig ikke noe annet. Utenom det vanlige. Ja, det betyr utenom det vanlige, og det som utenom det vanlige at vi ikke her. Altså, vi her, men vi ikke her nå. Nei. Vi jo her nå, men vi ikke her nå når du hører på. Eller ser på. Eller ser på. Nei. Så når jeg sier i dag, så det i dag nå. Og ikke nødvendigvis i dag, som du hører på, eller ser på. Der merkte jeg at jeg begynte å drive av litt. Nå ble jeg veldig usikker selv på hvor jeg. Det eneste vi trenger å vite at vi her nå. Det det viktigste. Og det her, Latter podcast spesial, yes, her og nå. Carpe diem. Hans Morten. Ja, Sara, du kjære. Du har altså i snart et år fartet land og strand rundt. Det har jeg. Med Fifty Shades of Hansen. Yes. Du... I dag jeg i Stavanger. I dag du i Stavanger, ja. Faktisk, ja, tilbake på... Du... på Det er eventyret startet, ja, på en måte. Ja, fantastisk. Ja. Så skal jeg til Haugesund i morgen, og det gleder jeg meg til. Da det to hus på festiviteten i Haugesund, så det blir stas. Veldig gøy. Ja. For meg så du da den som på best mulig vis kan gi meg Fifty Shades of Norway. Yes. For du ser jo veldig mye av landet vårt, og ikke minst møter veldig mange forskjellige mennesker. Ja, den skal jeg ha. Dette landet uhyre komplekst og sammensatt på mange måter. Og da ikke bare etnisk og kulturelt, men personlighetsmessig. Hvilke deler av landet vårt folk mest forskjellige? Nord-sør, vil jeg si. Jeg skjønte ikke spørsmålet. Du var så spesifikk. Jeg skjønte ikke spørsmålet, men jeg sier ja. Fortell litt om de folkene du møter, Hans Morten. Det kan jeg godt gjøre. Det jo alt fra folk som nødvendigvis jobber på de stedene jeg skal spille og sånn. Mm. Det veldig mye hotellfolk, det veldig mye restaurantfolk, og så det veldig mye publikum da. Publikum jo hovedgrunnen til at jeg gidder å reise så mye. For det jo veldig kjekt å få lov å komme rundt i kongeriket og vise seg fram. Og folk generelt veldig, veldig trivelige, synes jeg. Veldig, veldig hyggelige. Og det gjelder alle de kategorierne jeg nevnte nå. De som jobber på disse husene som vi spiller på, jo i 99,99% av tilfellene verdens hyggeligste, beste, flinkeste folk ever. Altså. De så opptatt av at alt skal være på stell, og alt skal være greit og, i det hele tatt. Og så har jo jeg med meg en tekniker når jeg er ute og reiser, så han får jo bare gjøre det, liksom. Og så sitter jeg bare og slapper deg til det på tide å gjøre noe fornuftigt for min del. Så det, og han 0,01% det er hans, som han vet hvem han er. Det er han teknikeren som er på tur. Men ler folk av forskjellige ting i showet ditt? For showet ditt jo det samme. Showet i 99,99% av tilfellene akkurat det samme. Men jo, nei, altså, noen steder så får jeg litt sånn uventet respons på noe. Og noen steder så uteblir responsen der jeg egentlig har forventet den. Det har litt kanskje med at når du spiller i spennen i Bibelbeltet, uten at jeg skal navngi Kristiansand på noen som helst måte, så er det, jeg sier vel kanskje noe på min måte som gjerne er bitte litt i overkant for publikum, gjerne. Noen plasser. Andre plasser er det helt inn forbi, men også er det noen steder hvor jeg tenker at i stedet for oss å kalle det damemennesket jeg snakker om for det, så kan jeg kalle den for noe litt grann mildere gjerne. Jeg merker at dette podcasten hvor vi veldig, veldig lite spesifikke. Vi snakker i generelle vendinger i dag. Ja, men jeg føler at det ikke rett å si... På podcast. Å nei, det ting du ikke kan si. Det da var det dumt av meg å spørre, da. Nei, egentlig ikke. Det var greit å prøve å si det på en litt annen måte. Hva den rareste opplevelsen du har hatt etter nesten et år på tur? Den rareste opplevelsen jeg har hatt var når jeg for et par uker siden sjekket inn på Clarion Hotel i Stavanger, og på nattbordet mitt står det et bilde av meg og sønnerne mine. Hva? På hotellrommet? Ekstremt rart. Samtidig som det var jo en hyggelig påminnelse på at jeg lite hjemme.
hvis du skjønner. men var det noen på hotellet som hadde satt opp, altså som hadde skrevet ut et bilde av deg og sønnen? Ja, og satt det. Er ikke det nesten litt spooky, eller? Jo, men så sjekket jeg med direktøren da, og han sa at vi gjør det av og til med folk som vet det mye ut og reiser, så gjør vi det. Men vi pleier alltid å sjekke hjemme om det greit at vi gjør det først, for ofte så er det jo, som vi var inne på, det er ikke alle som liker å bli minnet på at de er veldig mye ute og reiser, liksom, og de savner familien og sånn, og så kommer de inn på et hotellrom og deler bilder av dem, da er det jo... Og så ser jeg jo for meg at det også kan ha hentet at noen har kanskje hatt med seg noen på det hotellrommet, som ikke er klar over at vedkommende har familie i det hele tatt. Det var jo min første tanke, ja. Ikke sant? Ja. Men heldigvis gikk det veldig greit i dette tilfellet her, da. Men det var jo en sånn ekstrem... positiv greie for meg, synes jeg. Jeg synes det var veldig, veldig fint. Hyggelig. Men dette var ikke et Stordalen hotell. Jo. Var det det? Var det. Okay, så han, altså, så ut og på det andre nattbordet lå det bacon. Et kilo med rå bacon. Kos deg. Have fun. Se hvor mye gøy du klarer å ha med et kilo uoppskåret bacon med svor. Så ære å være Stordalen for sine hoteller for dette, altså. Det rareste stedet du har hatt show dette det året? Det tror jeg var Brattvågen ut forbi Ålesund. Rart fordi? Rart på grunn av at det er en veldig rar plass. Ingen grunn til å være mer spesifikk. Nei, men du kommer ikke der hvis ikke du har kjørt feil. For å si det sånn. Eller, hvis du skjønner det, du er liksom, åja, pokker, her bor da jo folk på alvor, liksom. Veldig koselig sted. Og så er det et enormt kulturhus. Kjempestort kulturhus. Men bor det mange folk der da? Nei. Nei. Ni. Jeg tror det er 9 eller 11. Og så har jeg snakket om å få en asylsøker. Da. Så da, prosentvis så stiger jo befolkningen for hvert år. Men, nei, det bor sikkert mye folk, men det var ikke så mye folk på forsøkning nødvendigvis. Nei. Men Ingebrigt Davik, hvis du husker han, og Tara Marby og dette, han er jo derfra. Og kulturhuset heter Ingebrigt Davik-huset. Eller om det var salen som heter, det husker jeg ikke. Men det var i hvert fall Ingebrigt Davik. Alt var Ingebrigt Davik. Passordet på nettet der var Tara Marby og sånn. Det er veldig koselig. Ja. Men det er jo en del, jeg kaller det små steder i Norge, som har vanvittig svære kulturhus da. Og dette var så stort, og det var såpass lite mennesker som hadde egentlig vist interesse for å komme på dette showet, at vi snudde salen på en måte. At jeg spilte inn mot scenen, og på en måte sto på gulvet, og så var salen var der liksom, og så sto jeg og spilte den veien. Det var 88 mann. Men de hadde det ganske kjipt, de altså. De hadde antageligvis storveis. Ja, de hadde det veldig fint. Men det var en av de plassene hvor det viste seg at du trenger ikke si alt rett ut. For da merkte jeg at det... Men gi oss et lite eksempel. Vi lover å fortsatt gå og se showet ditt. Men gi oss et lite eksempel på en av de tekstene du på en måte stryker... I forhold til hvilke steder du er. Ja, altså det ene eksempelet da er når jeg forteller om jeg skulle skifte bleier på min eldste sønn for første gang, og grua meg og stod der og svettet seg katolsk hora på gudstjeneste. Skjønner du? Ja, jeg skjønner. Ja, mange har omtrent samme reaksjon som du har med liksom, er det greit å si det liksom? Mm-hmm. Men du kan jo se for deg hvordan jeg katolsk hora svettet på gudstjeneste. For jeg vet jo at dette går jo... Scheisse marengs uansett, liksom. Samtidig så jo tjener de gode penger. Antagelig, så det er en avveining. Pest eller kolera, hun gikk for det midt i mellom. Kan jeg stille et spørsmål? Yes, et privat spørsmål? Ja. Du sier at det handlet om at du skulle skifte bleie på din eldste sønn for første gang. Han var ikke din eldste sønn da du skulle skifte bleie for første gang? Eldste og eneste. Da, ja. Han er fremdeles min eldste sønn. Ja, det er han. Det har han alltid vært. Ja. Men det var ikke sånn at du ventet at han var... Ja, han var jo 6, tror jeg. Nei. Nei, han var bare et par måneder, så folk vekte. Ja. For du er en moderne pappa. Absolutt. Absolutt. Men du er nesten litt indignert nå. Nå fikk jeg vann på Møller. Hvorfor hører jeg? Ja. Hvordan er den moderne far? Han er sånn som jeg. Gjør det han får beskjed om. Ikke så veldig mye mer. Og veldig glad i fritid og min egen sfære. Glad i å være på hotell alene? Ja. Ja. Med bilder av familien på nattbordet, som en evig påminnelse om at du har et hjem. Du, når man er så mye og reiser i Norge som du er, så gjør man seg opp noen tanker, går jeg ut ifra, om landet vårt og folka som bor her. Ja, de bor ikke tett.
i dette landet her. Det langt mellom byer. Altså når du flyr for eksempel fra Kristiansand til Kirkenes, så ser du at det god plass her. Det god plass, det mye stein og kaldt vatten i dette landet her. Og det jo folk preget av også rundt forbi. Altså det har jo alltid vært sånn myte at nordmenn preget av omgivelsene de rundt i, altså naturen og været og så videre og så videre. Men det kan jeg bekrefte at det er jo. Du ser på jærbuer for eksempel, sant, som er vant med å bo på et biljardebord av et landskap. Det jo paddeflatt og grønt og Nordsjøen rett inn. Det jo England neste. De går jo ikke beint i. De går alltid med en sånn viss helning mot vinden. Alle trærene vokser jo sånn, og det er klart det setter jo spor det. Landet er flatt og vindfullt, og som landet så også folket. Mye flatulens på jæren. Men de er happy med det. Og så har du nord på også. Det, og folk nord fra, jeg elsker, og når jeg sier nord, så mener jeg nord for Saltfjellet, egentlig. Eller nord for, jeg trenger ikke gå så langt nord engang, nord for Sandesjøen. Utrolig flotte, trivelige mennesker, altså. Veldig hjelpsomme, snille, hyggelige, blie folk. Og det liksom sånn, litt sånn spansk stemning på en måte. Litt sånn manjana, manjana, det er jeg, det er ånden seg det. Det er jeg. Det jukker seg til i støypen, så de sier. Det dette på plass hvis du visste litt på det. Så det er fantastiske folk, altså. Der hadde vi det veldig gøy. Når vi var jo i Lofoten og bodde ute i Fauske. Og Fauske var litt sånn bob-bob. Men det er klart, det er jo alltid en eller annen løs kanon på et skjevt dekk, vil jeg påstå. Og i Fauske var det mange. Hvor mange av de, ja? Veldig mange. Som prøvde å være med i showet, eller? Ja. Ja. Visste jeg at det var et menneske som ga veldig mye lyd fra seg, men det skyldtes åpenbart en diagnose, viste det seg, og ikke iver etter å faktisk være med på den forestillingen. Hun ble kastet ut dessverre. Nei, ut da. Jo da. Men sånn er det jo. Ellers har det heldigvis vært veldig stille og rolig, disse forestillingene. Og da mener jeg sånn i fulle jargong da. Ja. Veldig lite bråk. Folk er veldig sånn opp med. Selv om du spiller liksom halv ti en lørdagskveld, så går det helt fint liksom. Og det er jo bra. Jeg tror det har endret seg litt grann her med altså når folk betaler tross alt relativt mye penger for å gå og se en forestilling, da vil det svært ofte... Ja, for det var dyr. Kjempesedyr. Ja, ja. Det er Guds under at det har kommet folk i det hele tatt, med tanke på hva det koster å komme inn der. Men jeg tror folk vil ha valuta for de pengene de bruker, og sånn så, spesielt på Vestlandet og til dels på Sørlandet med oljeindustrien som jo forsvinner, holdt de på seg, og folk har ikke den frihet til å gjøre det de hadde lyst til tidligere, så tror jeg folk vil ha valuta for pengene sine, altså. Og da sitter de og følger med, vet du. Da skal de ha med seg hver minste ting. Da. Bortsett fra når det er et firma på 100 mann som har gitt de ansatte billetter, og så går de der bare fordi de får to bonger. Og da kan det bli litt mye slaur. Mm. Det har vært veldig mye snakk om høyrevridd og venstrevridd satire de siste ukene. Ja. Etter at Kringkastingsrådet ba NRK om å ha mer høyrevridd. Satire? Er ikke det veldig spes, egentlig? Det er sånn, kallen til møte sier, du, nå har vi gått igjennom det dere har gjort i det siste, er det mulig å få vridt dette litt mer over til høyre? Det er jo litt sånn Goebbels-takter over det hele, da. Men nå, fra nå skal vi bare snakke om dette. Ja, følte du som komiker at du måtte sette deg ned selv og se litt på tekstene dine? Nei, jeg var ikke klar over at dette var en sak, egentlig. Nei. Det er nytt for meg i dag, ja. Dette. Men, nei, men ser du det? Men jeg driver ikke med satire, vet du. Nei. Og da er det greit. Ja, kan du gjøre det som du vil, da? Høyre, venstre, midt på. Alt det går bein og vei. Religion. Samme om det er øst-vest-religion eller nord-sør, betyr ingenting. Har du noen sånn tabu-temas? Ja. Som jeg snakker om? Som jeg ikke snakker om, tenkte jeg da. Nei, egentlig ikke. Nei, men jeg avslutter denne forestillingen med å kaste ut en aldri så liten brandfakkel. For vi får jo litt påpakke av og til på at vi ikke tar opp kontroversielle temaer og sånt, sant? Så jeg, i et forsøk på å snu den trenden, så avslutter jeg denne forestillingen med å kaste ut en både religiøs og politisk liten brandfakkel til slutt. Som har vist seg å slå veldig greit an, på grunn av at han jeg snakker om holder seg jo dagsaktuell hele veien. Med å gå inn og ut av fengsler, og da faktisk klarer å bli pågrepet i sin egen celle. Og det er jo glimrende politiarbeid.
Det er kjempegodt politiarbeid. Så man tatt på grepe han tassen liksom. Ja, lurer på hva han kanskje han selv å si, men går og ser der, og der var han pinere. Det jo helt magisk. Det så svensk politi også lurer på om 32 asylmottak brenner og muligens kan ha en sammenheng. Det jo genialt da. Nå jo de svenske rektene også, som skal ikke forvente all verden, men litt må det jo gå an og forlange for skattepengene sine. Er du kjenning? Jo. Ja. Er det andre ting du har blitt høylytt over de siste månedene? Ja, ja. Og det snakker jeg også om på forestillingen. Det folk som flyr sjeldent. Det irriterer deg? Åh, så ut av ville helvede måtte de brenne på svak varme over lang tid. Hater de. Det er det verste jeg vet. Hvorfor det? For de køler ting til så jæklig. De lager så mye unødig baluba for folk. Nå gjør jeg ikke lov å ha med halvannen liter cola i sikkerhetskontrollen. Til ble det ikke lov. 12. september 2001, jeg tror jeg holdt full med. Sånt ble jeg jækla forbannet på. Ja, du har ikke sett deg selv også. Hæ? Jo, jeg ja. Har vært borte i noen ja, sommer. Ja, ikke sant? Ja. Men, ja. Men du flyr nok mer enn meg, altså. Det altså, kan godt være, men jeg mener bestemt. Altså, når du bestiller flybilletter på nettet, så skal det være et lite felt ned der, så skal det stå, har du flytt de siste 6 månedene? Hvis du svarer nei der, så skal det være et eget fly til de, med bare en motor. Så slutt å virke etter take-off. Får vi rydde litt opp, tenker jeg, i vellinger. Spørsmål? Er det andre ting Hans Morten Hansen har irritert seg over i det siste? Åh, det er så mye når du spør. Når jeg begynner å tenke på det, så er det jo fryktelig mye ting som egentlig... Ja, men egentlig... da se dette som din terapi, Hans Morten. Det er jo det det er. Mm. Nå har ikke jeg finregnt på hvor mye jeg har spart i psykologutgifter, men det er ikke... Det begynner ikke... å bli litt det. Gud hjelp meg. Jeg vet ikke hva de tar i timen, det vet sikkert du. Ja, det er rundt en tusenlapp, faktisk. Det er såpass, ja. Ja, det er okay. Såpass om dagen. Kanskje vi skulle begynt med det? Ja. Ja. Nei, men jeg tror jeg har vært innom det før, og jeg savner sånn oppfølging på nyheter. Det også irriterer meg. Altså, du hører om en nyhetssak, og plutselig så hører du ikke mer om den. Hva skjedde? Altså, hva skjedde i den saken der? Der burde disse gutta i Bergen, 50-20 gutta, ta fatt i, og så... Men kan det være kringkastingsrådet det også? Ja. Som sitter bak oss og sier, vet du, nå har det vært nok om den saken. Ja. Nå dropper vi den. Nå legger vi den ballen død, liksom. Ja. Det virker jo som de har enormt mye makt. Jeg aner en konspirasjon her. Åh, elsker konspirasjonsteori. Hvem er det som sitter i dette kringkastingsrådet? Nei, det vet jeg ikke helt. Kan vi finne ut av det? Ja, eller, det kan vi finne ut av. Det er ikke, nei, noe, det er ikke hemmelig. Ikke noe frimur eller loge. Det er stadigvæk bilder av dem. Åja, ok. Men vi vet jo ikke om det er de reelle medlemmene i kringkastingsrådet. Eller om det kanskje er aliens som bare har på seg menneskehud. Så langt var ikke jeg på vei, men det er også en mulighet. Det er ikke sant. Det er en ganske strekt mulighet, merkte jeg. Men skal vi først undersøke og spørre om å ha åpen sinn, vet du. Ja, det er sant. Ja. Det er sant. For det kan jo være at de har mennesker de setter der som er ansikter folk vi kjenner. Ja. Som egentlig bare får betalt for å være ansikten utad. Så sitter det egentlig noen bak og... Jeg sitter og ser en del sånne serier med Blacklist og Person of Interest og sånne ting, med masse konspirasjonsting og ting som skjer i kulissen, og folk vet ikke om det, og de liksom... Og det er ganske spooky, altså, hvis det er tilfelle. Og det er det jo. Ja, sant det? Ja. Ja, det er det jeg har begynt å tro. Etter 3 sesonger med Person of Interest, så tenker jeg, du, folk ser deg hele veien. Mm. Du har litt tid igjen av terapitimen din, Hans Morten. Ja. Vil du tømme deg? Har du lyst til å stille omformulere spørsmålet? Hva slags terapi er dette? Det er ikke dette jeg har betalt for! Terapitime med happy ending, det er ikke hver dag du får det tilbudet der. Men ja, selvfølgelig. Hva ser du for deg? Jeg tror vi skal takke for i dag. Ja. Er du happy med det? Det var du som begynte. Det var du som... Åh, det er koselig å ha deg her, Hans Morten. Men, takk, veldig hyggelig til deg her også. Skal vi rett og slett bare si takk for i dag. Og... Ja, for jeg er i Stavanger, jeg vet ikke. Du er jo i Stavanger. Jeg er ikke her, jeg heller. Hvor er du her, forresten? Jeg er på ferie. Er du det? Ja. Jeg er i syden, faktisk. Hei, hei. Hei. Tipp topp. Tommel opp. Storkos meg i syden. Regner jeg med, da. Det vet jeg jo ikke akkurat nå. For det er jo tross alt jo her, tross litt frem i tid. Du skulle ikke lagt hjem fra syden engang. Du, det kunne vi godt gjort. Terapi i syden. Sydenterapi. Til sydenterapi, rett og slett. Ja. Men du, kan du komme tilbake første juledag? Ja.
Det ble satt stor pris på. Vet du hva? Jeg, det ikke så mange jeg kjenner i komikermiljøet som like morgenfull som meg. Nei, du det. Jeg det. Så selv første juledag orker du å hoppe og sprette. Jeg som pleier å vekke deg om morgenen. Det helt riktig. Mm. Du gjør det på en søt måte. Det gjør jeg. Stille og forsiktig. Ikke alltid. Nei. Takk for i dag, Hans Morten. Like så, Sara. Ha en fin helg. Like så.